føler litt den her. Man bare plutselig bestemmer seg for å bruke resten av bandkassa på øl. Hæ? Har vi gjort det? Nei, vi har ikke gjort det. Å ja, men er det noen som har gjort det? Ja. Seil? Ja. Hvem da? Å ja, jeg vet hvem der. Vi gjør ikke sånt.